Der sitter en rugde rett foran meg. På bakken der. Hvis jeg får den til å dra til venstre, kan jeg skyte. Flink gutt, Jack. Flink gutt, Jack. To skudd til venstre for fuglen. Det var ikke ræva skyting, det var bare bom. Flink gutt, Theo. Flink gutt. Så kom det to orrøner fra Theo rett mot meg. Jeg bommet på første skudd. Så fikk jeg den ene av dem på andre skudd her. Dritkul situasjon, så det var jo synd jeg ikke filmet. Jeg skal la Theo finne den. Fy faen, nå lettet den orrøne der borte også. Åh. Den kom seg enda. Da fikk vi en orrøne. Det går en rygg bak meg her. Og fuglene slipper seg omtrent alltid ut i det tette her. Så mens Theo gikk på toppen av den ryggen, så holdt jeg meg nedkant. Og der hadde jeg flaks. I en liten åpning så kom det to orrøner flyvende rett mot meg. Fra Theo. Bom på første skudd, treff på andre. Da vi kom bort til den jeg traff, så hørte jeg mye klukking, så da trodde jeg egentlig det var en ny en som lettet, men det var nok bare den andre som hadde satt seg i et tre her. Den skjøt etter da den dro ut, men det ble nok over, for den dro ganske brått nedover da den kastet seg ut av treet. Så den så jeg jo komme seg utover myren her, og inn til venstre der. Så vi tar bare en bitte liten runde i tilfelle jeg var borti den, men jeg tviler på det, altså. Men det var veldig godt å få fugl. Flink gutt, Theo. Stopp den mot meg.
Og en til der borte. Dette her tror jeg var et dårlig skudd, så det kan hende den er i livet. Nå gikk jeg rett på den her. Se her, Theo. Flink gutt, Theo. Dette er bare noen 100 meter i luftlinje fra den hønen jeg skjøt nå. Og derifra så hadde vi en stand med avanse på 50-60 meter, hvor det satt 2 fugler. Så kom jeg over i kanten av en rimelig stor myr her, og der satt en tiur i kanten. Jeg lurer på om den faktisk satt i et tre. Og akkurat der hvor tiuren dro ut, det er et lite område som er veldig bra. Det er ofte orrfugl her, ofte kull. Jeg går bort til området der hvor tiuren satt, stopper og venter på Theo, hører at det er en fugl som letter nedenfor meg. Han kommer bort og rett inn i stand. Jeg går ned, og der ligger det en orrhøne 10 meter for meg bak et tre. Så går vi 100 meter til her, og Theo får 2 kjappe nye stander. Så løper han av den siste standen der, og begynner å dra bortover langs en liten kant. Og da hører jeg det lette fugl. Jeg ser denne komme i kanten av denne myren. Men jeg er ikke helt klar, for det så ut som at den fløy ut av myren, men den tok til høyre i siste sekund og holdt seg i kanten. Så da fikk jeg slengt opp haglen. Jeg følte det var ganske dårlig anlegg, det skuddet. Fikk den ikke godt nok inn i skulderen. Så jeg så jo at den gikk ned med en gang. Men var redd for at den kunne ta på vingene, fordi den visste jeg var i live. Eller jeg gikk ut ifra det, med tanke på hvordan jeg følte skuddet satt. Samtidig som at denne fløy opp, så lettet en annen orrhøne også, som dro nedover. Og mens jeg lette etter denne og prøvde å få inn Theo, så var han 70 meter bort i motsatt ende av myren og hadde stand. Og mens jeg står og plystrer, så kommer det en orrhane flyvende fra han, som jeg ikke fulgte med på. Men jeg vet ikke om jeg hadde skutt den mens jeg har et aktivt søk pågående. Nå tok jeg ut de elektroniske hørselsvernet, pluggene, ørepluggene. Fy faen så stille der. For de plukker jo opp all bevegelse jeg gjør i lyngen og svorsing fra boksen. Jeg hører fugl, og det er det viktigste som letter. Men jeg blir litt ørig og suset opp i hodet. Det er mye lyd som skal inn. Men nå, forrige uke, det var vel 11. september, ja. Jeg ble så dårlig. Skikkelig forkjølet, og bihulene var tette, og alt føltes tett ut opp i hodet. Feber. Så hele rypejakten var jo dårlig. Og på vei ned fra fjellet så ville ikke trykket i ørene jevne seg ut. Så da hadde jeg flere dager med propper nå. Og trodde egentlig de skulle sprenge, i hvert fall den ene. Men nå har det gått fint de siste dagene, så da tok jeg sjansen på å gå på jakt med de pluggene. Tør ikke helt å skyte nå uten dem. Men når jeg blir frisk igjen, så skal de ut. Det er synd, for man burde jo beskytte hørselen, men nei, vi får se. Jeg kommer nok til å fortsette å bruke dem. I hvert fall innimellom.
Må prøve å beskytte hørselen. Kom, Matteo. Du er ikke så interessert i skutt fugl? Det er lett etter 2 stykker foran meg. Nå på hans stand. Der. Her satt det 2 stykker til også. Satt igjen en århøne og trykket. 3 stykker satt jeg her da. Får det ikke mer typisk. Den dro akkurat bak furuen. Så fikk jeg ikke skutt. Kom igjen! Kom igjen! Herregud. Har gått rundt den på 5 meter.